er det noen som liker Fortnite her, eller? Ja, det ble litt mye spill på meg i går kveld. Fikk ikke lagt meg før 9:30. Trøtt! Men jeg fortsatt glad. Ja, jeg glad fordi jeg har filmfrosk inni her. Si ja til filmfrosk. Og filmfrosk vil si ja til det. Lik filmfrosk og abonner på filmfrosk og fortell om det, fortell om det! Please, filmfrosk! For jeg sa jeg til henne, jeg har filmfrosk med henne. Og filmfrosk trenger deg! Så send meg penger. Hva enn du har spiller ingen rolle, jo mer jo bedre. Har du trygd? Spør jeg selv. Hvem trenger det mest? Du eller filmfrosk? Må du spise hver dag liksom? Hvis du er litt ung, kanskje du finner veska til mamma? Ta en liten tusenlopp. Vil ikke savne det, vet du. Hvis du ser en tigge på gata, skal dere ha mer og mer og mer. Hva med at du kanskje tar penger fra han? Du finner en måte. Du finner en måte, jeg er sikker på det. Yo, filmfrosk. Disco, skrevet og regissert av Jorunn Myklebust Syversen. I et par av rollene finner vi Josefine Frida og Nikolai Kleve Broch. Filmen her handler om Miriam og hennes forhold til sin kristne familie, sin tro og diskodans. Da sniker seg en litt tvil hos Miriam, skjønner du. Så Miriam er flink i disco. Dans. Men disco er ikke så viktig i filmen, og det jeg sitter igjen med er veldig stygge kostymer. Sånn. Og rar dans føltes litt som tulledans, nesten. Lite rytme og lite imponerende. Selv om de var litt mjuke, og jeg har ikke noe greie på det, men jeg fikk aldri helt taket på liksom, hvordan bedømmer de hvem som er flink og ikke. Men ja, vi får jo et innblikk i en verden som mange ikke er så veldig kjent med. Altså, kristen verden. Og det var litt spennende. Og tatt på kornet, tror jeg. Vi får se et par forskjellige versjoner av kristendom, og litt sånn gnisninger imellom, som kanskje var noe av det jeg synes var mest interessant egentlig i filmen. Josefine Frida spiller naturlig ganske bra, men skuespillet hennes føles kanskje litt lett. Det mangler en tyngde. Virker ikke som at hun følte så veldig mye egentlig, men veldig naturlig da. Lite skuespillvibber. Filmen derimot er litt tung, litt kjedelig rett og slett. Temaet er jo heavy, kan du si, og provoserende for så vidt, men når jeg sier tungt, så mener jeg bare tung, og sånn. Jeg fikk i liten grad den der, oi, her vil jeg se videre og finne ut hva som egentlig foregår. Det var ikke så veldig interessant da. Det er ting som skjer som du egentlig ikke får helt greie på hva, og så hintes det til en del ting som du ikke får noe greie på heller. Det føltes litt som første episoden i en serie på 6 deler. Dobbel episode. Den første, liksom. Den var bare slutt. Og så, ja. Jeg skjønner hva filmen prøver på, men jeg synes ikke at den lykkes så veldig godt. Det blir for tamt, rett og slett. Det er tamt. Kanskje unntatt en scene, eller litt innimellom, men det var en scene som provoserte meg skikkelig. Hadde jeg blitt utsatt for noe sånt som det, da hadde jeg hatt en grov voldsdom nå. For det, det ble irritert da. Og den der hjernevaskinga og den kultfølelsen som du kan få litt av det her, at det er sånn, du må ikke høre på det alle andre sier, for det er det jeg nå sier, det er det som er sannheten. Hjernevask. Ish, sånn kultgreier gir meg en sånn guffen følelse. Kanskje derfor jeg ikke likte det, for jeg likte bare ikke å se på det. Bare sånn, hadde det her gått på TV, så hadde jeg bare skrudd av, for bare, å nei, jeg orker ikke de greiene der. Så kanskje jeg er litt biased, jeg vet ikke. Jeg var ganske klar for en 6 av 10, helt til filmen bare plutselig slutta. Da tenkte jeg, nei, det kan ikke bli mer enn en 5 av 10. Så, sorry. Jeg liker tanken da, at er du i et sånn miljø og egentlig vil ut, så hadde det kanskje vært fint for noen å få hjelp, liksom. Hvem skal se disco? Tusen takk til mine patrons, som de kommer ned fra oven nå. Divine patrons. Du har nå satt en filmfrosk-video. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, like og der og kommenter. Oh!